stygge folk. Hva er neste map da? Overgå. Ok. Bin? Nei. Har du ikke det på vennlisten? Jo, men han er jo faen i sitt eget party. Faen, de har roterer hele tiden, de har tryhardet skikkelig hardt, liksom. Roterer og... nei. Ja, har de reportet Wind til seg selv, eller noe? Ingen har fått invite. No, jeg lover det. Nei, nå får vi... ja, å vinne. Ja. Hva er det her siste da? Skulle til det. Nei, det har gått 5 minutter nå. Ja, se til han. Se til 90 efter det har gått 5. Se att vi har rekordat och startar inte så forfeit då. Ja, men de har forfeitet nå. Ska vi ta dig på forfeit? Om du har rekordet så. Ja, du har ju rekordet på PlayStation. Ja, okej då. För annars kommer det bli dispute. Eller det kommer bli dispute, vilket fan men. Ja, ja, de är forfeit alltså. Du bara livet då. Får vi se vår replay jag har sett då? Nej. Inte visst, jag lagar skicklig proof. Fixar du då? Jag mår ju det. Gör det ticket då, Tyrn. Jag mår ju det. Vill du livet? Mm. Ja, okej.